Sakarias'ın ham skal innebygdere i Stavanger med din hjelp. Det ikke fordi han trenger noe å gjøre, men fordi du trenger. Dette nemlig en kjempe. Han kom til å passe på, særlig på skole. Og det fordi skole det dreier seg ikke bare om liksom en liten sektor i samfunnet. Det det absolutt viktigste man kan satse på for hele fremtiden. Og at alle unger kan trives og lære noe på skolen, det utrolig viktig. Du enig? Ja, ja. Hvis ikke så må du. Det var det ene, og det andre jo, og Stavanger må være en moderne by. En kjernekar som du trenger, og som du stemmer på til lokalvalget.